Jeg skal se litt på økonomisk analyse. Jon Bakke Meisterfjell, han ønsker å se om det lønner seg å investere i nytt utstyr. Og da har han eksempler på side 191 og 192. Han må ut med 64.000 med en gang, og forventer et gitt overskudd hvert år. Som står bortover her. Avkastningskravet settes til 10% i første omgang. Først så skal vi beregne netto nåverdi, og så intern renta. For å beregne nåverdien så trenger vi avkastningskravet og minst ett innbetalingsoverskudd, og vi har jo 6. Formelen så må vi først ha verdien for investeringer som negativt tall. Så plusser vi på formelen for netto nåverdi. Og der står det rente og verdi 1, 2 og så videre. Vi trykker på B5 som er avkastningsrenta, semikolon, så markerer vi alle verdiene. Sånn. Og da får vi forventa nåverdi av kontantstrømmen. Internrenta, det er den, altså den avkastningssatsen da, som gir nåverdi er lik 0. Den finner vi ved å ta er lik IR. Da ser vi at vi har verdi her. Nå har vi verdien i to forskjellige områder, så vi må ha en ekstra parentes. Så satte vi investeringer først. Så den semikolon, og så overskudd, jeg forventer overskudd. Sånn. Da har jeg glemt en parentes, men det rette Excel opp for meg her da. Og da får vi 11%. Vi kan dobbeltsjekke at det gir nåverdi er lik 0 ved å kjøre nåverdien igjen. Med da den der som rente. Og da ser vi at vi får 0, og den interne renta stemmer. Bakermesterfjell har nå gått i en bank og fått tilbud på et annuitetslån med 6% rente. Den skal betales tilbake over 3 år, med 2 terminer i året. Han har tenkt å hente flere tilbud, så han vil ha en modell som kan beregne det beløpet flere ganger hvis han da endrer for eksempel rentesats eller tilbakebetalingstid og så videre. Og da har vi satt inn inndataen sånn som står her. Ha med alle de opplysningene. Noen av dere har kanskje en formel som er lik annuitet, men jeg har ikke den, så jeg må bruke er lik avdrag. Den gjør akkurat det samme. Vi må først ha renta. Men siden vi har 2 terminer i året, så må vi ha rentesatsen delt på antall terminer. Så må vi ha antall betalinger, og det er jo 3 år ganger antall terminer. De skal betale 6 ganger. Og så har vi lånebeløpet til slutt. Vi får da opp et negativt svar, siden det her er en kostnad.